Hei ho, folkens, og venten at velkommen tilbake til en ny video. Min navn Bludud, og vi skal ha nå en ny video her med unike produkter. Jeg har nå funnet ut at det er noe populært som har kommet ut. Chips med hockeypulver. Jeg ser det ble populært på TikTok. Hockeypulver. Det husker jeg godt fra barndommen, det lekte veldig godt. Så nå er jeg nysgjerrig på denne her, selvfølgelig. Får ta og se på denne først. Og slik jeg har forstått det, så er det begrenset hvor mange de lager. Hvis interessen er stor nok, så kommer de til å lage mer, altså fra Sørland Chips. Og som det står på chipsposen her, så er det begrenset opplag, så de kommer ikke å ha det fast i butikken i alle fall. Men hvis interessen er stor nok, så kommer de til å lage mer, det vil jeg tro i alle fall. Og denne chipsposen her fant jeg på Kiwi. Jeg så på andre butikker her i Bergen, på Spar, Coop Extra, der så jeg det ikke. Men neste butikken var på da, Kiwi, og der så jeg den. Og denne var da til 38 kroner, vanligvis. Jeg har funnet ut at den er egentlig til 42 kroner. Jeg tar en liten kikk igjen på denne posen her. Sånn ser den ut foran. Og sånn ser den ut bak. Lukten var som en vanlig Sørlandschips. Jeg kjenner ikke noe lukten av hockeypulver eller lakris eller noe. Nei, faen for lukt. Det lukter som chips i alle fall, vanlige chips. Sånne typiske Sørlandschips-poser da. Så jeg, Sørlandschips. Det har jeg spist lite av. Jeg har nå spist det sånn av og til, men det er ikke min type favoritt. Chips, min favoritt er jo Kim's meksikansk fiesta. Han er jo flere favoritter, men prøv til å smake på den her da. Det første smakte når jeg tar og knasket i chipsen, var først saltet. Det er sånn typisk standard Sørlandschips smak først. Sekund etter så kjente jeg lakrissmaken. Smaken av hockeypulver. Ta en til bare for å sikre meg her. Da var den litt mer krydret. Jeg tenker å snope som hockeypulver og chips. Så jeg synes at dette faktisk funker, faktisk. Chips spiser jeg ikke så ofte da. Det er blitt mer sjelden de siste årene. Litt mer popcorn i forhold til chips da. For chips, fett, er jo mer fetende enn popcorn, selvfølgelig. Men hvis du vil ha den, så koser jeg meg ny og ned, så kan jeg i hvert fall chips her. Godt da. Noe som jeg pleier en sjelden gang iblant. Men når det kommer til denne Sørlandschips hockeypulveren, så må jeg selvfølgelig sette en karakter her. Jeg har lyst til å gi denne her en sterk femmer da. Grunnen hvorfor jeg ikke gir den en sekser. Kanskje litt mer at det er et unikt produkt. Som jeg sa, hockeypulver og Sørlandschips faktisk fungerte. Med andre type chips, Kims og disse her med andre merkene ville det funket. Vanskelig å si, vanskelig å si. Når det kommer til selve Sørlandschipsen, som er litt mer tyggig, mer hardere. Så det faktisk fungerte veldig godt med denne her. Så hvis du har noen andre ideer til unike produkter jeg kan prøve, så må du selvfølgelig si fra kommentarfeltet under. Dette er jo selvfølgelig en unik video der jeg prøver forskjellige typer unike produkter. Mat, chips, drikke. Og det kan være alt fra alt annet mulige type produkter innenfor som blir laget her i Norge da. Så hvis du har noen ideer til sånne lignende type produkter, må du si ifra kommentarfeltet under videoen, så kan jeg ta og sjekke nærmere på det i alle fall. Tror det er ikke noe mer å legge til egentlig. Hvis du har noen ideer til hva jeg kan prøve, så må du selvfølgelig si ifra kommentarfeltet under videoen. Så hvis du er ny til kanalen, må du selvfølgelig abonnere. Del med deg om så trykk på tommel opp. Det satt noe så pris på. Så til neste gang, folkens, så snakkes med deg. Hei ho! Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue.